følelsen er veldig bra. Forholdet er omtrent optimale. Knallbra stemning. Gjør meg en effektiv og bra jobb. Det er smertig for dette. Det er jo første spretten for i år. Og mange har gledet seg og alltid en gjeng med entusiastiske bønder som ikke klarer å gi fred når det kommer til gras. Men kanskje vi i den gjengen der da. Øvelse med størrelsen og litt, men framkommeligheten og smidigheten med styring bak og firehjulstrekk på denne maskinen, så funker knallfint. Kapasiteten er jo teoretisk mange titalls mål i timen. I praksis så blir det jo logistikk og flytting og mindre teiger, og litt av utfordringen ligger jo også der med å komme seg ifra plass til plass og ha med alle og tenke litt fast. Ja, hva er det som ikke fascinerer med Jaguar? Det er jo effekt i en intrikat maskin og herlig å kjøre og kjekt med deg på siden og samspillet, og dette er jo fascinerende. Jeg er med meg og min bror og en aksjonert til, som heter Øystein, som har med oss og kjørte i stad. Så vi har disse maskinerne og holder på med dette. Og de som er på siden, det er enten de kundene som er hos, eller et samarbeid. Folk er med hos hverandre og hjelper litt til. Og noen sjåfører er med fordi de er traktorfolk og hiver seg med. Det pleier ikke å være en utfordring å få folk med. Litt i helgene og kjøre på kveldstid og bytte på. Man kan jo ikke avlyse i den mest hektiske perioden. Vi prøver å smide til. Vi er jo tre mann om beinet som gjør dette. Da. Nå sitter vi jo her på en lørdag. Dette er jo perfekt bruk av fritid. Litt sånn. Smide litt til. Det går bra det.